satte det opp samme år jeg kom, fyr over Tornehamn. Båten behøvde lys, og det ikke gikk feil. Malmen skulle frem over Tornetress, Syrmilsjøen, der vika var djup og farlig for åra å se. Det var norskan som bygde de båtene, båtringa fem børing mest. På vinteren gikk malmen på isen med slede og hest. Med slede og hest. Jeg er tyve og klar for et stort.